fin å prøve seg. Ja. Faen. Folkens, og velkommen til en ny video her på vår kanal. Dek synes det sikkert er litt rart at det er bare jeg som er på kamera nå, men Dek skal snart få se hvorfor. Og hva som egentlig foregår. Ja. Det er en grunn til at det bare er meg på kamera. Akkurat nå. Så... Så bare vite at det er en grunn til at det er bare meg. Jeg kan vel si så mye som at vi ses i morgen når jeg skal begynne med det jeg skal begynne med. Ja. Ja, det er ikke samme til å skjønne mer når dere ser hva jeg skal begynne med. Du driver med? Pakker jeg noe glass. Åja! Så da legger vi avgiftspapir i bunn. Sånn at man ikke er sikre på at det høll. Og så tar vi. Og så pakker vi inn glasset. Det er skikkelig godt. Så det må ikke knuses. Når det skal inn i bilen. For når vi skal kjøre der, så er det greit at glasset, hvis det blir litt humpet og det blir litt vinglete, så er det greit at når glasset kommer til øynene og andre, så knuser de ikke så lett hvis du pakker dem inn. Ja. For hvis de ikke har pakket inn, og de kommer til øynene, så er det større sjanse for at de knuses, og da blir det et helvetes jobb. Når du skal ha dem ut. Yes. For da ender du med at du må stå der og plukke glasskår og... Men, har du lyst til å fortelle deg hvorfor jeg lager en sånn vlogg nå? Fordi du skal flytte, da. Ja. Og da skal vi se hvordan dette går, da. Vi får se hvordan ting blir og hva som skjer. Ja. En ting er i hvert fall sikkert. Og det er at jeg skal ut av dette rottereiret her. Ja. For godt. Så når sommeren er over, så da blir det i hvert fall aldri noe mer inne her. Nope. For da har vi flyttet. Jep. Så i løpet av sommeren så flytter du. Yes. Så da skal vi godt. Jep. Men da ses vi i... Fordi at denne leiligheten her er bare 30 kvadrat. Ja, men da ses vi i neste klipp. Jeg får ta oss og ordne meg noen håndklær og litt. Da har vi pakket opp på plass. Får vi se om vi klarer å brette ut, ja. Jeg tror vi skal brette... Vent litt. Den. Nei, da tar vi feil. Det må vel være det med gjerdet vi skal brette, da. Hva er det som begynner å gjøre? Ja. Ok. Nå får du... Se på tegningen. Igjen. A. Hvor står det A? Der er det. A, B, C, D. Det skal vi ha. Da blir det sånn, da. A. B. Vent, da. A. Vi kommer tilbake når vi har skjønt dette her. Hei, folkens. Ser dere ikke hvor jeg er enn? Så nå skal jeg bare gi deg et kjapt overblikk av hvor jeg er. Ja. Der er Benjamin. Ja. Men... Men da får vi ta opp noen og ta på oss, ja.
pappasker, sa du? Og det skal bety, ja? At det er pappasker. Hæ? Da ser jeg hva jeg ser. Og det skal bety. Bare lett den stå oppe. Ja, hei folkens. Det har ikke blitt så veldig mye filming i dag, dessverre. Fordi, oi, vi har for det meste bare drevet og pakket sånne kjedelige ting. Sånn som klær og håndklær og sånn. Og det er liksom ikke noe å filme. Derfor så har det ikke blitt noe særlig filming. Og ja, jeg vet at jeg ser ut som et monster, men det er bare fordi at jeg er varm. Så beklager det. Så det har liksom ikke blitt så veldig mye filming på grunn av det da. Men i hvert fall så skal jeg prøve å få filmet litt flere klipp i løpet av denne flytteprosessen. Au! Blir nok ikke noe særlig filming akkurat den dagen jeg flytter inn, men ja. Det er noe så. Jeg prøver i hvert fall å filme det jeg kan filme. Og så ser vi hva som skjer. Yes. Ha de. Hei, folkens. Som dere ser, så er det veldig mye mer tomt bak meg nå. Bare ta et overblikk. Du kan snu kamera da, din sønn. Sånn. Sånn. Det er fordi at vi har pakket veldig mye i dag. Ja. Og så må vi jo pakke mer i morgen. Ja. Så, sånn kan det gå. Så det er en del av pakket. Ja. Så får det bli. Må hjelpe deg nå. Måtte hjelpe deg med hun i dag. Og så må du sikkert hjelpe meg mer, men... Ja. Så da får vi se. Ja. Ja. Men i hvert fall så er dette i første videoen på flytteprosessen min. Ja. Men det kommer til å bli en del videoer hvor det er veldig mye meg i fokusen nå. Ja. Men, ja. Sånn er det det blir innimellom. Jeg har liksom hatt litt lyst til å dokumentere hva som egentlig foregår da. Ja. Så jeg håper at jeg gir en like og kommenterer, ja. Abonnerer. Ja. Klarer vi 200 abonnenter, så skal jeg ha en house store i leiligheten der jeg skal bo nå. Ja. Men da må vi klare 200 abonnenter, hvis ikke så blir det ikke noe av. Ja, så kom igjen folkens, abonner på YouTube-kanalen vår. Så man ikke skal dele med venner, man ikke abonnerer. Mm-hmm. Så blir det house store. Så skal jeg lage house store i nye leiligheter. Yes, greit. Ha det. Da prates vi. Ha det.